Hei! I dag skal vi gå gjennom litt oppdateringer på content management, på dokumenter, risikoplan, BIM og på mobil. Ja, og aller først skal vi begynne med hjemmesiden. Der har vi nå flyttet WhatsApp-delen bort til høyre. Og det har vi det at man tenker det som kanskje aller viktigste er jo type workflower som er involvert i aksjoner en har, møter som kommer og slikt. Og det er greit å ha på venstre siden. Og typ også når du er på mobil, så er det jo det som er på venstre siden her som kommer øverst, og det tenker vi da er viktigast, kommer øverst på mobilen. Så har vi da noe som vi lanserer nå, som vi kaller content items. Så content items, det er innhold, typisk skrevet i HTML-format, altså du kan skrive det rett inn i appen, sånn som hvis jeg går inn her på denne artikkelen her, så kan jeg redigere og jobbe med den rett inni her. Veldig enkelt og greit. Du har gode formateringsmuligheter, og du har mulighet til å ha inn bilder og andre ting. Og disse content itemene, de blir veldig sentrale. De er det som er byggeblokkene for eksempel til brukermanualen vår, altså på docs.omega365.com. Den kan også brukes til å ha guidelines, prosedyrer, etc. som vi selv har her i Omega. Content items som blir fremstilt på den måten er en del av en content manual, sånn at jeg kan organisere dette. Her har vi user documentation for Omega 365 for eksempel. Det består av et sett med seksjoner her, som da har en del content items. Så documents består av disse content itemene. Så jeg regner HTML-dokumenter som en skriver rett inn i løsningen. Og disse kan også bli fremstilt på andre måter. For eksempel så er det det som er boken nå på om public websider også, altså omega365.com, blir nå basert på disse content itemene. Så disse artiklene som ligger her i all hovedsak da content items. Vi kan også bruke content items til blogg. Vi har blogs, omega365.com, så den kan dere godt sjekke ut. Der er det en del ting som dere forhåpentligvis synes er interessant. Ikke minst så har vi jo release-notene våre. Det finner jeg på denne bloggen. Så for hver vek om vi lager release-note, så ligger det ute der. Vi har en product update som beskriver litt mer ting som er sentrale å få kommunisert ut. For eksempel om content items kan dere lese en artikkel. Når man har fått på plass organization charts som vi gjorde tidligere, så var det jo litt andre ting. Så følg gjerne med på bloggene våre. En del av bloggene er åpent tilgjengelig for alle. Så content items, det kommer til å bli mer og mer sentralt. Og en har litt tilsvarende funksjonalitet som ligger i disse documentation manuals. En kan ta i bruk content items i stedet for, hvis det er sånn at det består av rene HTML-dokumenter. Det har versjonskontroll, det har muligheter for oss å reviewe innholdet og andre ting som er nødvendige for å ha god kontroll på innholdet, om det er prosedyrer eller dokumentasjon eller hva det måtte være. Og videre på dokumenter, så har jeg nå muligheten til å oppdatere med flere brukere som skal legges til på gjennomsyn på et dokument. Kan da legge inn her under review status og markere da de dokumentene som skal legges til brukere på. Og legge til brukere her. Så her får en da opp oversikten av alle dokumenter da, som har pågående gjennomsyn på seg. Videre på risiko og inne på risikoregisteret, så kan jeg nå velge å legge til eksisterende risikoer til møter, hvor en da kan velge å opprette et nytt møte, eller en kan kopiere til et eksisterende møte. Det er jo litt kjekt, for der i møtet så har en jo god mulighet til agendapunktene da, knyttet til den risikoen, så ser en risikoen inni der. Og så kunne en også inni her velge flere, som du markerte tre risikoer for eksempel her, så putter du deg rett inn i møtet på en veldig effektiv måte. Så det er kjekt. Ja. Og inne på plan, der har vi nå muligheten til å kopiere linken til den PDF-visningen av den planen. Du kan jo velge hvordan den planen skal se ut på PDF-en. Så kan du ta copy link, og så kan du kopiere det rett inn i en statusrapport. For det er ganske, så du har da plan, så bare kopierer du inn den linken rett inn der, så vil den også bli inkludert i
i den PDF-rapporten som jeg da lager. Videre i BIM så har vi nå lagt til analyse for BIM-modellen, hvor vi får opp litt grafer og tabeller for modellen. Ja, for eksempel altså her, antall objekter per disiplin, det kan jo være interessant. Antall objekter i forhold til modenhetsverdien, etc. Så masse check-informasjon som jeg får fremstilt på en god måte der. Så kan en da, eller ifra disipliner, så kan en gå videre til filer og videre inn i klasse. Ja. Og så på mobil så har jeg nå litt flere filtreringsmuligheter inne på Scope Items, hvor en blant annet kan filtrere på kilometer. Ja. Så det var det vi hadde for denne gang. Da ses vi neste uke.